Hey, du, det er Berit her. Jeg har pratet med Anders her i en veldig lang samtale. Jeg hører at du har pratet med ham på internett, og du har sagt til han at du har hatt kontakt med Roy, og eventuelt, ja, lagt ut, gitt Anders masse informasjon om meg, og du vet liksom alt om meg og alt det jeg har gjort før og sånne ting. Greit nok, Einar, du over 20 år, og du kan slutte å gjøre sånn her. Du kan slutte å fucke opp så jævlig sånn som du prøver å gjøre. Du klarer ikke å ødelegge mellom oss selv, for at jeg tror ikke Anders tar å droppe meg for deg, altså. Og det har jeg pratet med Roy i dag. Han har ikke hatt noen kontakt med deg siden festen til Sverre, og da synes jeg du kan være såpass voksen at du slutter å si det, at du vil prate med Roy til Anders, for det gjør du absolutt ikke. Og det sa Roy at det kan godt si til en Anders selv, at han har ikke pratet med deg hvis det noe sånn der. Så håper jeg at du koser deg, så du får ikke være mange venner i det her. Jeg tror altså begynner å skjønne at det var et stort problem, men sånn, jeg kommer til å ringe hjem til deg, og uansett om du voksen og ikke sånn her, så kommer jeg til å si til mora di, kommer jeg i hvert fall til å snakke med henne, og si hvordan du og hvordan du oppfører deg, og det tror jeg Anders også kommer til å være, gjøre det noe sånn en gang, for at jeg tror vi begynner å bli jævlig lejave alle sammen. Jeg skal hilse fra Marte og si, dra til helvete. Ha det bra, ha en fin paska.